Jeg skal ha bensin på mopeden min. Ja. Men så får jeg ikke. Jeg vet ikke hvordan... Skal du ha 95? Jeg skal 95, ja. Nå sjekker jeg efter her. Mm. Med tatt med fra... Nei, vi tar dessverre ikke imot sånt. Tar ikke imot sjekker? Nei, enten bankkort eller kontanter. Vent her, skal vi få se. Jeg skal på besøk til tante Sigrid. Ja. Tante Sigrid, jeg har sittet 20 timer på den mopeden. Jeg er helt mør i røva. Jeg har helt mør bak i røva. Men kan du ta noen 100 kroner? Det er ikke norsk 100-lapp, da. Du får ikke betalt på det her. Hvor er den fra? Er ikke det jo norske 100-lappet? Driver du å tutle? Nei, den har jeg ikke sett før, da. Har du ikke sett penger før? Nei, den har jeg ikke sett. Det tar vi ikke imot. Tar du ikke imot kontanter på bensinstasjonen? Nei, det er ikke sånne penger. Hvorfor tar du ikke imot 100 norske kroner? Jeg har hatt de pengene her hjemme på garen i lange, lange tider. Og nå sier du at det ikke virker. Nei. Det gjør nok ikke det. Skal jeg trille mopeidet til tante Sigrid da? Ja, du må nok til hvis du har bare det på deg. Hun tante Sigrid, hun bor rett oppe i området her. Jeg skal til hun tante Sigrid. Ja. Kan jeg sette det på bok? På boski? Jeg får trille mopeidet, så får du fylle oss enda da. Bifasje. Hadde jeg vært far henne, jeg skulle sendt henne rett tilbake til løpet.